Ja. Också för att läsa några grönar ikväll som blev skriva jag tar 2008-9. Jag fick hemmasyna ta etton KLV-FO i september 2008. Jag kände av mig och jag finns ju av att bli vaktur eller vaknaver för King James-bibeln där i började i 2005 så en var 2006 och så 2008 fullkomligane. Ta blev kallar till toja. Och började så toja och började så skriva forskjellige ting, grönar och sånt och så ut i skåpen här som vi bor ta kom knappt en tryggvant kona till mun säga att god tid Lukas sagt av igen alltså hon det säger en god sagt visse att för sig vi sjur han ska ha en hemmasida och han ska lägga ut det som han skriver sånt. Så från 8 till 20 var det bara grönar. Och så i 2020 september i Danmark ta jag var vid en som heter Tony Møllerskov ta kort vi sorum till Tysklands och ta köpte sig diktafonerna och ta började jag göra inslöt 2020. Det första var att läsa alla grönarna som jag skriva. Och så växte till det att det började tåsåsen in ut till apparatet. Det apparat jag har vi än här. Till sin nostalgiskt att ha det samma bara inte vårt. Så att man finns telefon och telefonen ganska göra bättre ljudfuller. Så är det funnits släpper här det samma hängande här. Och ta i vad börjar att höja. Hej tut en stort att höja. Ta skriva en grön som ut i hemmasyn jag öder kundgeren. Det är in jag visst vart in i hemmasyna som nu öder FKJFO ut till arbete och ner till det som heter grönar. Så är det första här ta det kundgeren. Och kundgeren var också vi skriva i bara i en höjan hast och i telteposten och sände till faktiskt allt som hej ut heldepost programmen som hej samskiftvis som vi visste var tryggvante. Det var ett annat där med 20-30 folk. Så det fick alla till att vita alla tar för det mesta män men onkla koner ganska östne. Ungen svära i näka som helst det var bara deja tagen uppstill Lukas som det var tagen i kyrkan ja. Det kan man ska säga. Vad är det för näka? Men jag sände som några grönar ut och 18 och så meldde jag onkel ta nästa folk meldde och var tack med Evsen listan. Jag ska ju med till bla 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 det var det. Whatever. Jag hörde ju alluga. Ja. Kundgeren nu får jag läsa här. För jag läsa några grönar här ikväll till att ha möte bara att inspirera kon. Har jag bett till att vara akkurat mittlund bit med styrkon. Och har det varit akkurat av påsken i 2008. Det var tillfälligtvis 8 mars, nu har vi 16 april. Men det var påsken att det började om påsken här. Och har jag bett om att styrka oss och hålla oss uppe, hålla oss körande och isen här, arbeten här, att det är och söka att för oss hur tutningar mycket det är. Och Jesu navn. Amen. Kundgeren som sendt ut vid teltepost av varet 2008 om underfarne arbeid. Førisk King James Biblia. Underrida for en undra tøye enske King James av 1611 til førist. Det tøye på at vi øyne få Guds år av føreskål. Det båar som vi heva å lukna vi til korrupt og NIV og NASB som om du ville gjøre det stunder at hitja vi hefter traktatene jøgten PDF-slauer, sendt forskjellige PDF-slauer som vi samarbeidinger diagrammen og anna ikke annet enn korruptar biblier til ter tutter etter korrupt og standardisere av teksten som antlige deg og Vestkott og Horst i Longo ta Stein Day og Church of England setter sammen 17. og som sovande Vesterheimen tog vi som standardtekster for allar bibeltyngar. Vitt løyt langt å ta av humanismen og tålsemme. Vestkott og Horst gjør en standard griskan tekst
som tekur öll manuskripter upp ra, øysene og særlig at de korrupte alexandriske handlidene, som teosofiskolen tja godleisa Oregon korruptera i høyt tulja. Faktisk langt år 120 til 180, fram til 280, før her første korrupsjoner ugangt, eller hentet her. Og i det vakna fløyre og fløyre Europa var skau, til nå grønlige samanberinger hava prekva, at hessin såkallade standardtekstur manglar mengar stegi, nok derfor at Jesus Kristus godkommen i holde, fjernar året Jesu blau, sier bara Jesus, her som King James Bibelen sier Herren Jesus Kristus, fjernar heil vers frelse og døp, fjernar tilbygging av Jesus, fjernar at Jesus var litt opp til himmels, noktar at Jesus Kristus kom i holde, og lærer frelse av gjerningen, ikke av nøye. Allar protestantiska bibler er en 1841 var at lukna vi King James Bibelna av 1611. Til dømes har vi en danska fra 1640, og hun fylgjer King James Bibelen i ekvalian her. Og Kyrkjebø ligger et print av første islandske Bibelene fra 1544, den såkallte Gudbrands Biblian. Og øysten hon fylgjer King James King James teksten til hon tøyt fra de øynaste teksttradisjonene som høyt røynt beværa, nemlig at han bysantiska teksttradisjonen som Antikristkyrkja, Pavakyrkjan, Skøtjana Skjefjallun, som drukken av blautar høylavu, ikke langt vi finner klødnar ui. Protestantiska teksttradisjonen den øynaste ratta til det snur seg Nutja testamentet. Bysantiska, jeg sier protestantiska, jeg måtte bysantiska. Og alle fra første protestantiske bibeltøyerne tøyde hesar grunntekster. Gamla testamentet finner tar fra alutande rabbinaren, her tar nytt og Ben Chaim-teksten. Katolska skøtjan og Alexandria-teksten kjente tar og dømte tar som verande falsk. Katolska kyrkjan synagoga Satans, og paven enn som avur enn antikrist. Katolska kyrkjan mauer at allun anstigtun og allar i jøreni og hefur dripet millioner av av Jesu Kristi vittnun, og til kjemna suttjast, ta hun øyna for veri dømt, tog i henne fanns blaui av tamen høylavu, samanber oppenberingen i Atjan. Og det hefur fløytale ratt, sier de, tog alt skal metas ut fra vesterlandske og demokratiske grunnhuksjonene, som i det tørra religion. Men Guds rike hefur aldri vært et demokrati, men et kongadømme. Og i mars 2008 var i Danmark en rastavne om evangelisering og gamle protestantiske bibelner, og i mån til dagsens egyptiske utvattne av mutilasjoner. Og her tendreis ljøsi enn bjartar fyrir mer, djevelen røyner i hesen døven at rønja Guds år sti fyrir sti, tøying fyrir tøying. Grunntrobelagen at menneskene tåler ikke Guds år, og vil ikke leia seg etter hansara året, men vil hava han at tala et mål som de alt gauteka og orska at melta. Vi lever sørste tog, og når andre pratikumenn tala til røyne evangeliet, flest atler tar pengagrusjer hundar som svøynast tudjent og høylega gavur til sunne egnu og høgt elska av tænast Petur avværi okkun såleis skulle vera. Men også svika profeter kom opp med til falskje, sånn Petur 2:8-3. Og en så fastlærer også skulle komme opp til midtlun, som skulle smartje inn ringun renklæren, vi til at han enta evnokta herran som kjepte tøyr, og føra bråan undergang i seg sjálvar. Og mange skulle fylgja tøymund i tørra ausion, så sannlagans vevor for tørra skuld skal være spottavur. Og av hevesjuko skulle tar vi svikalinn åren få seg vinning av det kun, men daumeren iver tar fra gamlare tøy dvøler ikkje, og undergangur tørra blundar ikkje. Tryggve mer, det neka som djevelen hei yngst, så det at taka biti av svør i andans, så mennesker ikkje kunne bli frelst. Bibelen okkar øynaste og hakste myndeløgje, og om hon ikkje i leie, så kan okkar trygg ikkje være leie. Til tryggven hongur ikkje leisar luft, nøy hon må bytjast av Guds år,
og tema være leie, for at tryggven kan være leie. Møynihøytnar nokkur utvatna i sirkus, vi giklarun, rocksangarun, skontjarun og ornakitlarun. Utan at vi kom atter til krossens evangelium, og før for å halda høylar og grundigar evangeliskar taler rattvise, synd og døm, og frelse og øyna og jøkken omvending og trygg av verk Jesu Kristus og Golgata krosset, så var rongen verilig endurfattur. Prætikumenn litt svansa vi Guds året til egna vinning, hiranir eta seien, og leid ikkje petti i salinar. Alt som skøtjan selur, omframt alt det materialistiska mannasaler. Vakne munner elskav brøver. Kjeip ikkje til nastu korruptu bispabøyblina, her synd skal kalla skuld. Kommer kan det ut, jeg halde blå vekk, jeg halde meg stanna vekk, jeg vet ikke. Bare at jeg sier nokku i munnar ver, og sier mer for andre stendur 18-4. Og det ikkje andre gods, det kom til lyta av. Det at øtast iver hvordan utrolig og kritisk og gautrykk folk Elskar de Guds år, så leser King James. Her underfarner enskje togjarar, og nu John Rogers og William Tyndale var hongter, eller brendra bali av katolske skøtjene for i arbeidsut. Men det valgte tar heldur, enn a bodja seg for i antikrist kyrkjunar djevelska tyrannier. Jeg vet ikke hvordan tid det var det, men jeg vil vite at det Guds røyne år jeg leser, alt annet for å bale. Og det ikke tog at det vanvir Guds år, men tog at det vil det iver alt å gjøre. Jeg melder til at du hikker gjøtlejokken vi har til faldarnar, og hikker i føreske tøyngarnar. King James Bibelen Guds røyne år, så Guds år ikke enn kommet ut av føresken, men det at du beter i det. Angen røyn bøyglutøying finst i Vestrøymen etter 1841. Det ikke utan grunn at flestu sånne godsøtande engsthelande trobårner enn bruka King James Bibelina. Da vi bo i Hetlandet, mellom 41 og 45, så det det gamle tryggvandi her, get yourself a real Bible. Og det var ikke en NIV, NASB, NKJV, Good News eller noen andre, men øyna og aløyna King James Bibel. Skal du finna Guds røyna åra føreskun, så måste du gräva fram en gamla danska Bibelen, som eldre enn 1904. Textus receptus, den røyne ivlevera i teksteren, enn ikke tuttur til førest. Jeg vet altså hva det tås i og batje ikke øyne tomma. Øyne 1500 vers korrupt i Bibelen, som tuttur etter standardisera teksten som Veskalt og Horst, at tar lødde grundarleid, men det det samme som blir brukt av United Bible Society til det. Og i jar var inn i søyene tja fakkaskikkene, biblia.fo. Og her stender det at tar arbeid etter til vesterlandska altkjøva teksten. Det det som øyder Nessel, 8. eller 9. utgave i det, men det bare en vujar arbeid av til grunderlandet som Veskalt og Horst lødde, og det den samme teksteren. Det bare omvåringar, sjongleringar av det samme, men det samme manglar, som feilner og som korrupsjoner her enn. Vujar. Og det kan man altså ikke leva vid. Veskalt og Horst drukko, røkte græs og var limer i hemmelig satanisk låsjon, så som Ghostly Guild og tar jingle til seanser. Så i søyene om Veskalt og Horst her. Det har det kommet til. Da alt det først, Victor var en eldsal, kvargen tog det Guds år. Men Guds skjeifer rundt seg år til, men tyvärr ikke enn kom ut akkurat med over tunko. Det det tog bedre det. Derfor jeg gjør akkurat vi, kosta hva kosta må. La koste hva kosta må. King James tuttel norsk, og vi i hesten døven tuttel dansk og russisk og førest, som jeg var men vevnande øysten ærer. Tvær afrikanere skriver av en for tilmunn og bøv om vedløying. Jeg minns hver landet over ui, men tar atlas å tøya King James Bibelen til sutt med overmal. Vi master lesnaver, New Age Bible Versions, Fox's Book of Martyrs, Which Bible is God's Word, In Awe of Thy Word, bøkene fåast av
avpublications.com publications.com Vinarliga, trygg du edla oi, og I Herren Jesus Kristi, sjurur høykord. Hatta var så skriva øynafyrna ui 2008. Ja, vi får av gjøre. Nuverande føresko bøyblunar, henda grøynen inni av arbeidet, faktisk samme sted, under grøynar til den neste grøynen her, nuverande føresko bøyblunar. Dette var skrivet i 2008-90. Ja. Om det var nuverande føresko bøyblutingarna, vera vi nøyta sia, Jakob Dahl tog det først, Victor Danielsen var en eldsal, men kvargen tog det Guds år. Hette er tar i einfalde grunn at kvargen tog det ratta handrite. Jeg kunne ikke tog Guds år, tar det ikke tog det ratta tekst. Jeg tar, som vi sier her, tar dotto vel, og tar andre en eldsal, og hinn tog det øyla vel å skriva. Kanskje tog det Victor Øysne vel å skriva, det vet ikke. Jeg hadde brukt hans av tøying. Tar breitja seg av at Dahl tog ur grunnteksten, men hva er grunnteksten? Jo, tog snildislega korruptera griska teksten og godløysingen, veskott og horst, tyverre. Og det må sigast være avfætlig harmelitt, til vel er de skriva at det må sigast, så sånn malslige. Jeg gikk jo student ved Göteborg, og jeg en føreslærare her, han var en høyen hundur, fullstendig. Men han ble spurt hva var det beste som var skrivet av føreskon, og han sier Bibelen Tjadal. Bibelen Tjadal og videre. Så at akkur målslitt godt er du her, men det er då bare ikke ta i ui. Hun ikke sier det rette, ta i ting mangla og korruptere og så gjør. Victor stiger seg til omløy 5 imsartøyngar, som atler 8-1, King James Bibelen, var tøytter etter teksten som veskott og horst. Her som Victor rækkar ratt og kritiskum version, umotlig King James, hender dette mest som er avvarst. At han rækkar ratt I best vår væru vi ufavumførun, 8. Mosebok 2:6, her han sier at menneska var livande sal, ikke livande vera, som Dahl sier. Og I Johannes 9:35, her Jesus spyr den av blinda mannen, trus du av son Guds, ikke menneskesonen, som Dahl sier. Guds røyna ivlevera år, Textus Receptus, snøgt sagt ikke kom ut av føreskon enn, og det bare skammelig og sere harmelig. Men mange biblige år tøyt såsom og utmerka og kunne brukast til dømes glætan, endurløysing, endurføying, sottarger, middelgång mevor og så videre. Og her så jeg sjálvan det være brukt og I tann mån til dekka til djup og bøynrakne årene I King James. Og en biblia som så nokkelunda nastan leie, eller herra loi, ikke en biblia. Hun ikke perfekt, så halda vi dokken til henne som perfekt, King James Biblia. Bæra King James Biblia hever steg I tøyeren tann som fullkomlig avfallbærlig, og ønsken hever nekrande prekva øynasta feil I henne. Hon Guds varvåte år, og som han lover jeg gjør I Salma 12:6-6. Åren til herren røyn år, som silver røynt og en måldavne, røynsa I seg ferir. Du skal være teg og herre, du skal varvåte teg fra hese I att og mever. Herren hever lovet at varvåte årsøyne fra en øndare spiltar I att og mever, og hetta lyfti best oppfyllt I King James Bibelen. Så start tøyingen av Victor at vet rattar enn Tanjadal, men til luttla vet røkker tøy verre anga løy og I mån til King James Bibelen. Det har funnits røynar bibler I fargen, men det var av danskon, og til åren 1904. Kanskje onkel finst oppi onkel overstalofte rundt I fargen, men det ikke noe godt. Guds år må fåast ut av føreskon. Siden egen jo amma var opplaten for omløy 2 åren siden har vi best lyst I King James av 600.
Kolvashins NASB luxury version for 990 kroner. Dat trutjar hadde nere av kamarsaltan med klams nere av betongtune og så igjen ui skrellespanna. Så kjøtt som liver vi kapitlen til Gail Ricklinger i bøkene New Age Bible Versions, som avduka i atlar satans falske bøyblir. Alla hinna korrupta bøybnar så igjen òsni endar i valen, og jeg kjeipi aldri enn korrupta bøyblir atter. Alla för ensku alltså som jag åt ta. Jag har glömt bibeln så det är viktigt till att hjälpa mig. Att samarbeta vi och göra för den. Ikke heldur henne til bispus som han arbeider vi, ikke utan han hever tøyt bysantiska teksten trolig at det førest, og til løy vi med at ivast og at han gjør. Så kjøtt som førest at James kommer ut, færre atler til førest og øysten av køsten, til jeg leser ikke korrupter bøyblir ferdig, at det skriver jeg så 2008, om det færre av køsten, det var det ikke. Man kan skal gå med der lukka til groskrekk, til samanberingar og ikke annet. Det er ikke til man leser utan. Du heldur kanskje at det er rævlig eggvesligur, men det tog hetta ikke av lutten tøytninger. Jeg fullkomlig sannførder om at Textus Receptus Nye Testamentet til Erasmus Guds fullkomne og varvete år, som han har lovat varvete om everfresiat. Her så Øysten Stefanus og Besa. Jeg var jo sånn drøvidende her, jeg sa bare Erasmus, men her var det så trutjer som arbeid og gjør. Eller gav Textus Receptus teksten ut. Salmur 12, King James Biblian. Og at jødene har vært gamla testamentet rundt. King James Biblioteken fører til rabbinere etter gamla testaments teksten, og tøytte etter Ben Chaim teksten, og samme gjør det Luther og gamle danske tøyerner og hinne tøyerner av reformasjonsbiblion. Og det er alt tøytt etter de forfalska Ben Asher gamle testamentsteksten, som tyske rationalister korrupterer av enn mer under Hitlerstyren, medan jødene var massakrera her. Åpenbart lyder Guds folk ikke at god til varvått sitt år, nøy til at det færre jøkken onkur klaug rasjonell hødd fyrst, det er egentlig at trykka det ikke av god, men vitenskapen, falslige så kallar han. Hatt det rævlige. Guds folk er bare fullstendig urbøyna og blind og gautrygg ved lett har lært å tekka seg av oss her, og så er det purast og kritisk om hva er så lært og jo. Jeg lukk slett ikke av neka oss, lukk slett ikke av faktisk ikke heldur, ta inn så bort som at her. Helst jo babsan her, ta i lutt frier. Det som er vi ikke fyrir seg så igjen, Asjan Røyne først, ta teksteren fra Vestkott og Horst, var kastet over herfra som dretjen bor, angstene oppe i himmelrumtene og man av hjørna, ikke minnig enn at medvurst plott ur helvete å korruptera Guds år og stjæla det fra Guds falske. Reformationsbøybene hadde atler til felags at det var tuttar etter som grunnteksten som King James. Og Tefing og Vestkott og Horst vent ødelen heimen og borte fra, og det var ikke en gang frester. Come on, altså. Akkurat må sige plink og varskau. Så er arbeid og gjør. Ja. Så fer jeg til det som er det tver linjer av teksten. Inni heimasøyne så er det under det som er handritene, og til første lunsjen her, tver linjer av handriten. Tver linjer av handriten. Hette er tutt etter øynere bøk som jeg fikk hentur av. I Danmark alltid. Ta i vær til å se bibliotøyngar rastevna. Jeg kjente det slett ikke her. Jeg ble bjau av til at jeg skriva til Gail Ricklinger, og jeg har bestilt bøkene og jeg lyser der, og så hadde vi hatt lite bravaskift i her point. Og hon kjente åpenbart Tonje Sosan og den her Niko, og Terskup så hadde denne rastevne her, og bjau av som mer så vi, og jeg har ikke penger til dette nekka, så sa det bare at jeg skulle betale det som så at jeg kunne komme, tog faurig her. Så at det hele måtte være Guds planer, og det var det. Jeg vet jo det 100% at det var Guds planer.
han sa falske, om jag uppbackning i falschen eller inte, det är flöjfliggande av mycket. Tid om det. Det täckare stora, fajta problem. Och det har vi mänkan tåsa om äldre och mer avlutande handrit. Men vi har inte näck om upprunan till dessa handrit. Till en välpräkva sannrönt att det finnas ögnans tvärlinjer av Bibeln. Den ögna ur Antiochi och Syrio, känd som den syriska eller bysantiska texttypan, och hin kommer ur Alexandria och Egyptalandet, känd som den egyptiska eller den hesikniska texttypan. Syriske texten ur ur Antiochio flertalstexten, fra förrän okkar älskar King James 1611 kommer, og den egyptiske teksten minneluta teksten, fra hverjen tar nutju perversioner koma. Glaim Ram og hennar vestara tekst, til hon fikk søgne handriter ur Alexandria og Egyptalandet. Altså Ram fikk søgne handriter ur Egyptalandet, til og det som der kallar for den vestara teksten, han egentlig egyptiske teksten, bare vi har noen smavis tilleggen. Til Vatikanus imot til Alexandrinus og Sinaiticus. Legg til merkes hvordan ringan vittnesbord halde anden, djøgnusskriftene, djever om Egyptaland og Alexandria. Nummer 8. Egyptaland vil først og nevnt i samband vi, ta i Abraham ikke løyd av Egyptar, vi vujande ektakonesyne. Genesis 12, 12-13. Og da du leser Bibelen, så det sånn at det første for at ting blir nevnt, det avdugar hvordan Guds sinne stidla, hva Gud hugsar om at det og også hvis du så leser alt som Guds ord sier om et land, eller et sted, eller en falka eller et landa, det bare negativt, så kunne vi ikke lytte av det. Men det positivt og rausa Guds ord sjalt tøy, så det sånn at Gud ser at det tenker. Ja. Nummer 2. Ein av de klaraste profetiske myndene oppa Kristus i Bibelen var selter just til Egyptaland som træler. Genesis 6:36. Det var sånn til Josef. Nummer 3. Josef ville ikke at bøyen hans var etterlaten i Egyptalandet. Genesis 25. Han ville ikke det. Det stendte tverrfyrir. God drep alla hinnar fyrstefødder til Egypten. Exodus 12:12. Han dømte det her. God kallar Egyptaland for tralldømshuset. Exodus 22. God kallar Egyptaland for jaden brastlovnen. Deuteronomium 24. Kongar Israels fingu nokta av god til å få seg hestar ur Egyptalandet. Deuteronomium 16:16. Og hvor skulle vi løyta her etter en Bibelio? Jødane fingu nokta at søkja seg hjelp ur Egyptalandet, så hvor skulle vi finne avfrelstar Egyptar at tøya korrupt egyptisk handrit fyrir okkon? Jeremia 42:13-19. Så hvor skulle vi løyta til menn som lærder av egyptiska vois etter en Bibelio? God atler at refsa Egyptaland, Jeremia 46:25, og det en refsing som ikke ender hent. God kallar sånn ut ur Egyptalandet, Hosea 11:8 og Matteus 2:15. Eins vel, og han løyte Israelsmenn ut ur Egyptalandet at tjena seg i øyemørsene. Les Exodus bok 8. Egyptaland vil flokka saman vid Sotomo, Åpenberingen 11:8. Fyrst og fyrir Alexandria vil nevnt i Bibelen det i samband vi vantrykvande folk, søgn, og til endans deia hins fyrsta martyrs, Stefans. Altså fyrst og fyrir Alexandria, bøyeren, vil nevnt i Bibelen, aller fyrst og fyrir, det i samband vi vantrykvande folk, søgn, og til enda deia til fyrsta martyren, Stefan. Det ikke gav vittnesbord om Alexandria, her han tid håndta til manuskripter, tid og bibelfellene, og til babsarøysene.
Gjerninger Apostlarna 6:9 og 6:4 til 3. Ærefer og i Alexandria var nevnt, snurr til seg om en vilfarnan prætikumann, som måtte være rattløyter og i godslæresøyne. Det var Apollos. Han var fra Alexandria, han var lærd i skriften, men han manglet forskjellig. Han kjente bare døp Johannes og andre ting. Men han måtte så rattløyes der og opplæres. Les Gjerninger Apostlarna 18:24-26. Tvær til sørste ferien og vi vil lese om Alexandria i Gjerningen Apostlarna 26 og 28:11. Her sørger vi at Paulus var skiltur til deia søyn og i Rom av tvøymon skipon ur Alexandria. Ikke særlig av vittnesbord. Alexandria var den næst største bøyeren i romerska rujtjennom. Rom var den største. Bøyeren var grunnlagt i 332 Krist av Alexander Mikla, som en mynd opp av Antikrist og i Daniel kapittel 8. Stavsettur vi 0 år ausan var Alexandria staveren her vite faraos stav, og av henne skjei undron hins fotnaheims. Alexandria husti øysne godspeke skolan, som øyna for var løyter av stora tro-vittlingen Adamantius i Origen, 145 til 244 etter Krist, som var høvus drøvmegin at han fyrir avskjepningarna i alexandriska teksten. Så en spurningur. Og i ljausunnen av hva Guds år sjalt sier om såkallet en hagre kunnlaga og heimspeke, og i 4 Korint 8:22, Rom 8:22, Genesis 3:5 og Kolosserbrevet 2:8 og 4 Korint 8:8. Hvor skulle nekkar verlige kristen vante a funnet hitt sanna Guds år og i alexandrisk handridun? Ha? Kunne du sige meg det her? Ja. Vi får gå gjøre. Vi får lese om Antiochiulinjena. Til næsta lunsja under handritene, nummer 2 her. Antiochiulinjan, Guds varvåkta biblia. Handriten ur Antiochiu var for det mesta avskrivet av sånne bibelutrykkvande kristnum, som hadde til endamåls av vinna saler og brøy ut Guds år. Sier til at her ikke akkurst, om ikke, så iva samt om du frelstur. Legg til merkes hvordan gav vittnesbord skriften sjálv djevur Antiochiu. Fyrst og fyrir stavur vi nevntur, sutja vi at Antiochia heimstavur tja einun ansfyltum degne. Gjerninger Apostlarna 6:3-5. Heldur du til å være bært av tilvild at halvtja anden fyrst og fyrir nevner Antiochia og i samme kapitlet som han fyrst og fyrir nevner Alexandria? Det samme kapitlet. Antiochia får gav vittnesbord og Alexandria får ringa vittnesbord i samme kapitlet. Og det fyrst og fyrir tar bare stegene vi nevnter. Nummer 2. Og i Gjerningen Apostlarna 11:19 Antiochia og sjæl tja ætsøktun kristnum. Nummer 3. Den fyrsta større rørslan av halka andan og mittel høytingarna fyrir fram i Antiochiu. Gjerninger Apostlarna 11:20-21. Den fyrsta større rørslan av halka andan og mittel høytingarna fer fram i Antiochiu, just her. Gjerninger Apostlarna 11:20-21. 4. Paulus og Barnabas lærte biblina i Antiochiu og i et høyt år. Gjerninger Apostlarna 11:26. Det sørste unga ærestande at de lærte stegg av og lærte vel av folket stendur. Fitt av folket og i et høyt år. Det sørste unga ærestande. Det vil si at de var særlig vel skolair her av sjálfum Paulus og Barnabas. Og det var, ja, vi halda av fram. Punkt 5. Læresvånene var kallar kristner fyrst og i Antiochiu. Gjerninger Apostlarna 11:26. Det stendur til her var det fyrst kallar kristner.
Ikke i Alexandrio, men i Antiochio. Etter det som skriften sjálv sier. Kyrkjan i Antiochio sender nejjalt til hinnar fatøk i Jerusalem. Gjerningar apostlana 11:23. Den fyrsta missionsferien vil sende ut fra Antiochio. Gjerningar apostlana 13:3. Nummer 8. Antiochia var verandi høvudstavren til frumkyrkjene. Gjerningar apostlana 14:19-26 og 15:35. Det var høvudstøyen til frumkyrkjene. Utanfor Jerusalem altså. Så høytningar kristne var til høvudstøyen. Avgjeringen til Ranon og Jerusalem var først sendt til Antiochio. Gjerningar apostlana 15:19-23 og 30. Jeg tog at Antiochia var heimstavren, høvudstøyen som vi løser. Sjalt om apostlene, altså den jødiska kyrkjan, hei sunne høvudstøy i Jerusalem, her så du apostlene, men Paulus som var høytninga apostel, han hei sunne høvudstøy i Antiochia. Antiochia var staveren her Paulus rattet jo på lærerne til Peter. Galaterbrev 2:11. Ja. Grunnlagter i 304 Krist av Seleukus Nikatore var Antiochia tre største bøyren i romerska rujenen. Stedsetter i Syrion omlai 3 kilometer inn i landen inn fra Mierhaven vi Orontes ånda, hei Antiochia sunne eknu Sævarhavn og sun rykliga lod av feramannen og handelsmannen. Og i marskleisa av vysdømmesunnen hei god valgt fullkomna heimstegin til henne fyrst og kristne. Antiochia var nå lengt borte fra mentan og Sion og Jøtnon, Jerusalem og Judeo, og høytningunnen, Rom, Grekaland, Alexandria og så videre, til tess at nudj kristen kunne vaksa i herran. Samtidig var landafrøyliga stedsettingen fullkommen til tess at bære ut Guds år, ut i atlan heimen heane. Så vinner vel tutt. Du kan få der tunna bøybli ur Alexandria, fra første bøyblifellanon, eller du kan velge en høyla av bøyblina ur Antiochio. Hever du en King James høyla av bøyblio, så du en bøyblia utelokkande grunta av handliten ur Antiochio, som røyn. Du teier handfæren av endrefødden frelstun. Hever du en av nudju perversjonen, så du åkta ta mango vanlukkelig offrenon fyrir Tja Solomon, Satans ur Alexandria i Egyptalande, Rom, og enda tøyere nær pengargrusko, laodikiansko, frafallen og kettarun, USA, vi møyra. Tøyt ur bøkene Fighting Back, a handy reference guide for King James Bible Believers, etter James L. Melton. Halleluja. Underfullt. Sinaiticus og Vaticanus til ta nasta søyan under handriten, den tredje her, vi får lese han òsne. Sinaiticus og Vaticanus, den korrupta alexandriska tekstlinjan. Ta jeg onkur rattar på King James Bibeln av i møyre aludande kjeltun eller eldre handriten, vysa tar vanliga til Sinaiticus eller Vaticanus og onkur hot. Hese tvei sera korrupt unsial handrit ur fjord og öld, som bokstavliga tilbyen av nutøyeren lardo. Hese tvei handrit og i vestkott og horst, fyrst og fremst brukto, tar saman snikka av sin griska tekst fra 1831 til 1841. Og akvann tar nutjo tøyinganar vera grunntæjar. Tar arbeid i 20 år på den teksten, og gav hans ut i 1841. Ja. Vaticanus, òsne kalla B, hitt mest tilbytna. Hetta handritet var allmänt skrasett i Vatikanen i 1475, og ognen av Vatikanen, avgodenon, sjálvasta pontiffenon, antikristi, enn i det. Sinaiticus Aleph var funnet i en skrellespann vi Sankta Katrin klostre av Sinai-fjallet,
av Tischendorf-grøyva, ein tysk lærton og Arnon 1844. Bæje B og Alef romversk katolsk handrit, minst til tess. Du vil kanskje òsne gjøre til kunna vi etterfylgjande sannrøyndir. Nummer 8. Bæje handriten innehalda apokryfena som part av Gamla testamentet. Og det der ikke. Det ikke utblastar apokryfena. Tischendorf, hver hei seg bæje handritene, tror at hei var skriva av sama manne, møvelig av Eusebius ur Cesareo, som levde fra 230 til 340 etter Krist. Vatikanus var King James tøyarnum tøkt, men god gav tøymon nå mykje skil til alls ikkje at teka ta oppa ra i arbeidnum. Vatikanus uteletter 1. Mosebok 8:8 til 46:28, Salm 106:38, Matteus 16:2-3, Rom 16:24, 4 Timotheus til vi Titus, alla oppmeringsbøkene, og sera merkelige, så endar hon vi Hebreerbrevene 9:14. Om du kunngjør vi hva Hebreerbrevet 20 handlar om, så varst du kvoi. Så i til dømes Hebreerbrevet 20:12, eit slateroffer for synd æver, og til hætar katolska kyrkjan, til hon vil halda folk bundi og tøy at det som prestaskaperen skal endur teka Jesu Kristi offer hva tøy ikkje gjerra. Herrens bor et endur minne, ikkje en endur gjer eller en endur teking av tøy. Katolska skøtjan lærer at henne prestar offra eit avblåut offer for synd, avframhaldande, og til blasfemisk fals læra. Medan da legger Barnabas epistelen og seiamannen Hermes at 13. testamenten uteletter Sinaiticus Johannes 5:4, 8:8-11, Matteus 16:2-3, Markus 9:9-20, Gjerninger apostlene 8:6-30 og 1. Johannes 5:6. Så bæst nokre dømer nevnt. Hilde verer at Sinaiticus har vært brøtt av så mange som 20 imiskun mannen. Her av løyande til eit svara vanaligt arbeid. Hva trolig årskyrkjen 4, hvor det var funnet i en skellespann. Mennger avskrivingar feiler, så som vantande år og endurtikne setningar, å finne alla veien i jøgnum til. Nummer 6. Erasmus fra Rotterdam, 1493 til 1536, som gjør de Hamsens første prenta av griska Nusja testamentet, bæst ut fra Røynenkjeldun, havna i fullkomlige lesehåttunum tja Vatikanus og Sinaiticus. Han brekar det. Han hei brevaskifte vi en mann vi baugas hans vøren i Vatikanunum og tar sendt omlai halvt trus til 70 brøv atter fram. Erasmus spurte, kan du se hva stender her, og til 20. surs du brukte han ikke alltid. Han stålar ikke på det. Vatikanus og Sinaiticus ikke bært avsamt ved majoritetsteksten fra kvarjon King James Biblian kom, det òsne imisk kvart fra øren. Og i tar fyra evangelion aløyna det imisk og i mer enn 3000 støvun, hoksa der til. Og så teka der lært og hese herbei som avløydande, som teka der som grunnvøll. Og hese bei handritene avsamt og kvart anna og i 3000 støvun og evangelion. Det er lyst onkun. Ta i onkur sier at B og Alef til eldstu handritene, så lujer han. Det finnes mengar syriskar og latinskar tøyingar fra så lengt atter som og ølt, som samt ved King James lesehåttnar. Til dømes finnes Pashita, 145 etter Krist, til gamla Syriak, 400 etter Krist, som begge innehalda sterskan stål for King James lesehåttnar. Det finnes omlag 50 varvøyt øyntøk av gamla latinskar tøyingene fra omlag 126
126 etter Krist til den gamla latinska Aren Tancha Jerome. Som mer enn 200 Aren Jerome var passande kosen av djauren under Rom at endurskå henne. Ulfilas utarbeidde en gotiska utgave for Europa, og i 330 etter Krist, som samsværer vi King James-bibelene. Av armenske bibelene, som var tøyt av Mesrob omlai år 400, og sann vi King James-bibelene, finnes flere enn 1200 varvøyt øyntøk. Sinaiticus og Vaticanus tydelig ikke de eldste og beste handrytene. Så får jeg lese om Vestkott og Horst. Det neste til fjøra stikket under handrytene inn i heimasynet FKJFO. Vestkott og Horst. Brook Foss Vestkott 1825-1908 og Fenton John Anthony Hort 1825-1892 det tarbeider enskolærd i Gassareion som framløyde den korrupta griska teksten underliggande allar nutøyarligar bibelperversjoner. Iverråande avverskanden til hesson baun mannen og endurskående nevntene fra 1841 til 1841 har en nevnt som har sett at han har gjort endurskående nevnten til tar som gjør RV revised version og tar tuttu henne utfra til griska teksten som Vestkott og Horst talar om hva du gjørst, skildu. Det vil lykka sia. Grunden for det korrupsjon som vi har i det og i nutøyarligon omsettingun öllum. Du heldur at New King James Biblian, NKJV, ein rødt King James Biblia, så hygg at NKJV-traktaten under PDF-slauer, og du vil helt vust suttja arvesju på til atana. Tess slauerna finner du nyast inn i heimasynet FKJ under PDF-slauer. Ta PDF-lunchene her bort. Bibliotryggvandi øye at hava nokkur ting i hoa, ta i tåsa ver hesar boa mennenar. Etterfylgjande opplysningar vel prekveier i bøkene Final Authority etter William Grady og i New Age Bible Versions etter Ripplinger. Nummer 8. Tilsammans utgjera The Life and Letters of Brook Foss Westcott og The Life and Letters of Fenton John Anthony Hort iver 1800 sudjer. En personlig frelsevittnesbord vil omgående given av kvarguntorra, og Jesu navn at finna øynans nudjoferer. Og i 1800 sudjon. 8 hæser mennene Jesus, som sin personlige frelsere, når det kan si at det er 8 dør ikke. For det er ikke vi at nesta Guds ord. Og for mitt vidkommande så har det slett ikke norske Guds ord. Det som det har givet det kun, det ikke Guds ord. Ferdot. Nummer 2. Vestkott var garvidler Marie-tilbjere, og Horst held fast vi at Marie-tilbjeren hei negv til felags vi Jesus-tilbjeren. Det hever det absolutt ikke. Nummer 3. Horst tror at halda fast vi katolsk sakramenter. Nummer 4. Horst tror endurføying vi nøyføying avsletting, og så lært vi i katolske skøtjene, og i føreske folkekirkene. Hette fullkomelig avbibelst. Horst nokta i fyrir avfeil bærløyga skriftaren her. Hvis han ikke tror på at han var avfeil bær, hvordan kunne han så gjøre en avfeil bæra? Det har han ikke gjort. Og det som han faktisk vi var hadde ikke avfeil bær litt. Så hadde alt sammen nekka skrampel. Horst hei stauran ahua fyrir verskun Charles Darwins, medan begge han og Westcott nokta av baustavlig frasøkken skapanar så biblionar. Ja, hvis biblion ikke sånn fra byrjan, ja, hvordan skal man så tryggva? Jeg tryggva biblion fra permo i permo. Westcott tror ikke å ære komme Krist, tusenare og ikke, etla en verlig en himmel.
Nummer 8. Bæir nokta og fyrir læren om at veriligt helvete, og tar stola under bøner fyrir tom deg og kjærskjelter, som apokryfisk og katolsk falslæra av allar dimmast og sorst. Horst nokta jeg tryggva av trujandina, horst nokta jeg tryggva av øynglar, Westcott votta jeg at han var en kommunistur av natturu, og kommunisma hever alltid kraft ateismo. Horst votta jeg at han heta i demokrati og i ödlundsune formen. Westcott lat ikkje øle litja. Berst 12 år etter tar jeg såkallega endurskoa versjon var utgiven, var Westcott talsmæver for bridging. Medan tar arbeidet på sin griska tekst fra 1831 til 1841, og medan tar arbeidet sammen vi endurskånarnemndene på endurskåa versjonene, revised version, mellom 1841 og 1841, hildu Westcott og Horst samfella vi tølande andar og lærdomar av djevlun, fyrir Timotheus 4:8. Bæir høyde tar stauran ahua fyrir okkultismo og okkultum klubbun. Tar ståna av The Hermes Club i 1845, The Ghostly Guild i 1831, og Horst gjørdes limur i løgnling klubba som kallar seg apostlaner samme året. Tar ståna av òsne The Iranus Club i 1842. Hetta var spiritistiskir balkar, her ukkajar var slukar av bibelskar anstigder som at samskifta vi hinne deio. Høyret ni til i bibelfellan. Griske teksteren av Westcott og Horst var løgnelige avhandauer endurskånarentene. Løgnelige avhandauer endurskånarentene. Samma ber vi Johannes 18:12 her Jesus sier at alt det som han har sagt og tala, har han tala åpenlyslige for allmenningen. Jesus gjør det ikke i London. Det har vært ikke hekva. Limene i endurskånarnemnden av 1841 var svarner til et løgnedomslifte i samband med den nutja griska teksten som var bruktur, og tar møttus løgnelige i 20 år. Korrupte griske teksteren av Westcott og Horst var ikke leten allmenningen for en øynans 5 dager undan frumrøynden av endurskåen versjonene, sagt du. Tar boja i 20 år vi at gjeva den griska teksten ut til at du gjørst fra 1841. Tar gav han ut 5 dager åren, tar gav ta fyrst og enske tøyingene ut av den korrupta griska teksten fyrir at andre skulle kunne avtrykka der. Så sataniske var der. Ja. Hetta skulle fåra fyrir at bibeltryggvande lærter, ans og Dinburgon, skulle kunne se til og avduga til fyrir til stikje humbuk, som det var, og framvis Spurningur. Ja, var hetta som et ærligt arbeid tja gode, eller som et ærligt arbeid tja djevlenon? Hatt et arbeid tja djevlenon kan I holde seg til kun ötlun samlun som lusta. Tøytur bøkene Fighting Back, a handy reference guide for King James Bible believers etter James L. Melton. Ja. Så leser vi ta sørsta. Det hvis vi færa om det ta fjärda punktet i høvesmenyen som heter Kvui Tuja KJB, så fyrsta grøyn her, hun heter Kvui FKJ Biblio. Hetta har vi skrivet øyne for årsen her, men det har vært det sørste for å lese på alt. Kvui færa Tuja King James Bibelen av 611 til førest. Her var vi ikke langt og tvært høyingar som og arbeider ikke fyrvrande bispor vi nærere. Vi så ikke høyler 4 bibler av føreskund. Hva skal det til? Jo, ta i tøv se at på at her nuverande føreskund biblene tuttet etter korrupte manuskripten til Westcott og Horst, og ta i tøv se helt klart at det finnes 2 linjer av bibelen, andre røyn og inkorrupt, og at King James Bibelen tuttet utlokkende etter tørre røynelinjene,
Så bara ofta gera och till för gångt. Att jag kan James alltså. Jag hade inte med vara ägnan till ägnan att han rätta till så uppgifterna. Men biran kviler i öllum för en amer 24 timmar en dag om samtagre. För mer spurningen hesen. Hvordan tøytningar mykje det at vi hava Guds fullkomne åra føreskund? Så øynene for en sånn tryggvande meti at det må være avmetalige tøytningar mykje. Fyrst og ferie kjente jo i min hjerte at King James-bibelen Guds røyne år var under 1951. Ta i en uyre var vidtjær familie okkara under kramanaer. Ta jeg sa og hørte han sitte av sannsynne i kamersynen og lese harsht, vækkurst og melodist i sinne King James-bibelen, ta mest i nekka som i omkant har mest annars. Angen frelstur prestur i den danska røyden tar finnast hevast feir, hever nekkande givet mer enn slugga friarliga kjenslo, som tar 60 år gamle uyren, tar han les en kapittel fyrir mer. Han elskar i sinna bibelio. Hei rei og vat ei med han les. Han hei tver King James biblior, og han nærst ikkje en æra tøying. Han visste at her var korruptar, og ta visste etta øysene innast mun i hjärsta, og herfra byrja i spyren. Ta jeg les bøkene til Gail Riplinger New Age Bible Versions, klarna i halt fyrir munnen innare eia. Hon nevnte at alle protestantiske landene hadde biblier, som kunde luknast ved King James-bibelene fram til omlai 1804. Etter til hava allar vært tuttar etter det som korrupt, og han vet noen kjassen truvetlingon, væskat og hårst, og det som kom vi herfra, Nessel-teksteren, OSB, og jeg skal ikke så ikke omtær. Så til grunnlaget det samme, om man så omårer og oppdaterer årene for å sitte bedre, så vil man bare finne en korrupsjon å sitte vel. Det er litt rønt. Jeg sier man finner en korrupsjon å sitte bedre, leva bedre, flåa bedre, mer poetiska og bla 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 bla. Men korrupsjon det samme. Hvordan ber det til at det flest og verilige gode prætikomenner og reformerer i harmenen ännu det brukar det gamla King James. Hur det kan hugsa det? Tøy hon så nägg bättre än alla hinnar så kallade biblar. Alla hinnar biblar lite angstan ute mot en Jehova vittnebibel. Och hon vet att vi korrupt. Och tøy det här allar mer och minne korruptar. Så einfalt det. Nej, vi må få Guds røyne i år utanför skon. Och det har vi sett mig för att göra. Så skal sitte i fangslig tøya. Så angen kjelder med. Edle heldur etter å være nøyut. Edle damer tøyingina og malboren og øysen hun ikke være prenta med i livet. Pengar gjer jeg hetta så ikke fyre. Det kan visse øyne kvann Det er ikke nok å si at jeg ikke elsker pengar. Jeg hater pengar. Så det sagt. Gjev meg 6 krov og 2 Gjev meg 6 kasser av eplen og 2 krov. Det kallar jeg realkreditt. At jeg skriver i at jeg akkurat finner 6 kasser av eplen og 2 krov, og det følte jeg som realkreditt. Det var ikke øyne, Men Guds år til Roma for alt dette gjæriska, ja, det større og djupri enn løyve kjolt. Helt fra første stund og Gud kallar meg til dette arbeid, sier han at jeg skulle tøye King James-bibelen til først. Jeg rønte jeg tøye omkring kapittel 2 av byrja vi, men kjente meg alls ikke noe vel før han fyrir tøy. Men etter at jeg var sittet kvart kvöld og utvid 2 år og ratta måneder mellom dalstøying og King James-bibelene, og var faktisk kommet i jøkken bibelene øynafer, fikk jeg til blodje ra fra Susan Wallerskov og Nico Verhoef, det var altså tøyingerrøstavn i Danmark, jeg tøy evangeliene først, så han alt Nye Testamentet, rauliga og truliga, kvært i øysen har rønt av gjørst. Hetta har vi så skriva sommar 2009, og minst var liver 7. juni 2009 vi at tøya Nye Testamentet. Og så blir jeg bøyna vi ta at rattlesa det, og vi rattlesta fram til sommar 2020, et halvt år, faktisk et halvt år rattles i Nye Testamentet. Jeg fører jøkken da på 3 viker, og kvullte så en av viker, at du jøkken da på 3 viker, kvullte så en av viker. Jeg hadde fører jøkken da 20 ferier til året.
og Arne för till printingar, det var så sent till printingar 5 juli i Tutjo. Nya testamentet. Och jag började så att få några kassar hem från Charles. För först var det printat i Tennessee. En som heter Dennis Waldrop printade han det var en pensionerad prätkomärlig pastor. Han hade en gamla printmaskin i chattlaren i kyrkene. Og Charles samlade sina pengar in från öppen kyrkan här och sin gamla mävren han gjorde allt det första arbetet pura självor i chattlaren här. Och jag var inte man fick några lön för det en gång alltså. Printade det här och skärda till och lymade det samman och Charles sände mig så ett antack hem som jag fick hem veteren 2011 januar februar här loj. Ta bo i skala. Och så sommar efter så började jag få äsker vid Nya testamenton och Charles sände en äsker vid flickvara. Det kostade 1000 kronor att sända. Han betalade det bara alltså. Och det är Charles som har samskipat allt arbete i Amerika. Han fortalte mig till att längt så jag har 15 så talar God till hans han God simpelt leit och hans hjärta att han skulle ha vid bibel och printing att göra och samskipa och hjälpa till och vara en sån mittelmävor här och det var omgående blivit tillnäcka för en han mötte mer och en tro på i Grönlandet en som hur säger han Schott SCHUTT Schott atlanna och jag har mött honom men jag mötte Charles först för det var Danmark 2012 ta jag var vidare i Tony Møllerskov i en vecka här på ta ville Charles möta mig han ville veta för det var han ville snacka med mig så att han är mött till mannen som han skulle pränta för. Och ta kom han akkurat från Grönland och han är ösne ta han akkurat pränta sin ankor Nya testamentet och Atlanta Johannes evangelier och Röjabrev i sort. Och det var akkurat som visst Tony Møllerskov hade tryckt från King James till dansk. Men arbetet av Tony Møllerskov till mer men stäcka upp till han mer sån här göteevangelister. Han kvant en sørste visste ut i götene og stender vi bannare og prætikar og synkur fra bygd til bygd, fra by til by. Og gjør det, og her, han faktisk givende arbeid, konans arbeid og nottar arbeid av til, bare for at hjelpa til, men annars vet jeg stola av Anklen Kyrkjen i Amerika, så, og de køyrer vi två med gamle skåtabilen, og han har arvet husen til mamma sinne her på en og så de skilte han ikke og gode simpelthen gjør det mulig til dem at gjøre det gjøre men han sier bibeltyngar arbeid tøyverdig stekket opp men til meg var det akkurat omvendt jeg begynner også når vi gøt evangelisering gjør det snakket at vi var Østland rundt og prætket gøten i Farjon. Men etter hånden lykkes å stegge det opp til bibeltyngar arbeid ble større, fylte mer og mer. Og så, nå, av påsken 2022 det 14 år, så gjerne. Dette arbeid begynner jeg. Og ikke det stegge opp til å finne møtstøv, til å finne spott, og til å finne Bäg och anna man blev ignorerad av man släpps till. Man släpps till alltså. Nej. Man först ska bibeln vara nämnt där först kan King James bli släpps nämnt. Vad ska alltså det bara att nej det bara att alltså tid det att det chamar är det så att är void vad det fick och void vad det kom från och bla bla bla. Och så är det ösnet här. Att det lukar som ett eka bonus att i 2000 nu så att kom og gammal han säger om profeter alltså kristna profeter han sänder av god till att avvärda Island om
vandar som stod för framman och han ber om tog att det har funnits vid isländska stjärnorna och ta fäckan. Han bor i Sjömansson här som är boe. Han är en unga man vid sig. Och han var fyra parter och tog sig vid isländska alltinge. Och här gör ett år från god som han gav dem. Och vad hände? 20 år sedan så kraschade Island totalt. Mellan 2008 och 2020. Island för av heisen. Island drar att ordla kom fyrtjatter än alltså. Island digga skilta så nek och tar komma omgående att utvarsta. Det var det som han ville avvärda om att ikke blå vi sätta sig skuld att geva sig att taka lån och vara mer påpasselig och bla bla bla. Det var det slags lust efter. Kvällte 4 tar för att steater. Så kommer det gamle mären til moin sier bær for der Jørskvalde, og mener bær for der så sier god okkur vimme. Du vil brukt det her i Øslandet, så ikke god korp av hittlene, det hender ikke mer snava fra trunnen i verden, som god sier så at det var hittlene i 6 år. Og så sier han, så som god at jeg kan nere etter hittlene, og jeg så ikke enda at du kommer til å bøyplene. God has shown me Bible translation, sier han. Og det tror jeg slett ikke på, og jeg fullstendig utlukket i det, men det så blivet til det. Og det ikke årsak av det som han sier, også om det. Jeg har ikke tøyt Bibelen til en profeter sier det. Det myntes det til at det var livet at vi har Bibelen 12. mars 2012. Det var 13. mars 2012. Jeg sette meg en stål her nere som jeg bodde av, og kom knappt å minnes til at det var just hatta som han gamle mæren sier. Så at god kan gjøre åt, og han kan gjøre et annet og gjøre sitt folk. Han gjør åt og gjøre gælryplinger. Brukar han, og han brukar en baptist fra Sveis at undervise her av rastevnen i Kolding i 2008. Og han brukar Tony og Susan, og det var Susan som sier vi med til at nei, det var omgående noe godt hvis du bare sitter og rattar i teksten, og en øren tekst, og det var omgående en original tøying, og du kan ikke prente den at du faktisk opphavsratt, du måst simpelthen tøya alle børsene sjálfur. Men ta hei jeg sitter et halvt år og ratta moner og være i kjøkken da, og først kvöld tøymavis, og det er bare være fyrrøyking. Så det er jeg kjøkken klaran til det, du vet da. Og ta i så byrja jeg tøya så var jeg slett ikke før, men jeg stekka ikke, jeg fortsetter bare, Og det første som jeg skriver her, det var ekvelig knorslutt, og første prentingen også ekvelig knorslutt. Og jeg vil si også, det første prentingen av alle bøyblene var heller ikke fullt, det sitter ikke noe vel, fløy ikke noe vel, og ikke noe godt følelsesmål, og så er. Men nu siden 15, nu har vi 22, nu det 6 år siden til, og jeg tror ikke å sette tal da, men jeg vil ikke teksten, jeg vil ikke alle bøyblene cirka 35 år. Ikke 15, men jeg aldri byrja at du 16, 18, 19, 20, 21, 22, jeg vil ikke denne 35 år, så kan du telle selv. Og pluss til at og en annan medover, en rattleser har vært øysen i kjøkken teksten, hvordan ofte til, ja, godt øyne for oppmøtet 2-5 år. Faktisk nå øysen i høyde 20 år. Og det og ting som jeg ikke har sett, det han sett, og til god å gi hånden eier av suttja, og teksten blir bedre, og jeg tykker nå at nå det annakkost sørste fer sørste fer ferdig jøknene som gjør nekka. Men jeg vil ikke sende henne til prentingar og ha gjort fullt av tingene, og ikke ha lyse øyne for jøknen alle teksten og føle min hjerte og hva at nå hadde det. Så at ta over livet vi rettingene nå til little tingen som nu gjør det. Det lukket som 8 ting eller 2 ting som man gjør. Man gjør ikke alt sen. Man har ikke 100 ting i høtten, og man har noen ting som man har eier åpen for med man leser i jakken.
Men jeg husker at hver liver nu til dømes åren sommerferiene, at så husker jeg at jeg setter meg i sommerferiene, og kanskje juni, juli, kanskje august, og så sender jeg den til plantingar i september, husker jeg, det liksom tanken, at her var lysjana øyna for endelig i jøkken og lykka som fenga skulle et år mangla, eller skulle det være en slæfa, eller skulle det okkur kjeli glopp, eller okkur kjeli tingvere, at man så ikke sender til plantingar utan at kunne få ei av det, og ja. Så det lykka som det, støvan i det. Så nu sitter jeg her 14 år, eller 14 år siden man begynner i, og at det kostar nekva tøymer. Og en maver råkna i, og en maver som kjenner som er øyne matematisk, han spurte hvordan nekva tøymer i arbeid på det her, hvordan lunch, det var 2018, han råkna det ut. Jeg sier, jeg bytte 5-6 tøymer, kvant det, og i ta 12 år. Og han råknar så tøyma løn og kostnad og alt det. Han mette det til 20 millioner. Så at det er godt at man ikke vil sitte og et her lønalista kjønnøkron. Lønene, som Atlantis sier, eller som sier, penger dreier det seg om, jeg skal ikke finne 1 kroner for det. Det er ikke det. Guds år oma for det. Man hever et arbeid, altså i arbeid, og man arbeider, og til for at ete og betale råkningar og bensin og alt det forskjellige. Men Guds år, ja. Og så har vi sitt i Østene og hukket etter en sending om William Heinesen, og veldig med bla bla bla, skriva jeg dansk og hukset der til. Og en liten skole i havn, funnaslig, og hvordan vel høgt metter han var, og alt det der. Ja, men hatt det som Heimling kan stapla bøynene. Han kan skriva 15-20 bøker, og han var utnevnt til teatervirslønna, som han sier nøy takk til, og bla bla bla. Men hatt det røkker bare til at det her. Hatt det det som Heimling ser størst på, og det som Heimling råkner som sutt. Jeg vet bare til at da en bibel er kommet, så hon om hun være satt på, om hun være gautisen eller brukt på en av det, eller om hun kanskje kommer spekler fram, eller ikke være gautisen første utgave, kanskje være gautisen 17. utgave, eller hvordan det så så hon her, altså, folk slipper ikke av henne. Hon vil prenta nu, og 1000 av så antøkken og borne ut etter her, altså. Og 1000 av så antøkken og hvert hus og finner han, altså, det sitter et merke og folk, og ta så god, hva er god arbeider? Hvis han får åpne egene for øtlens ned som jeg har lyst for det ned i kveld, alt det her, tverlinjer og han, det tver bøyblier. God øyer ikke bare så bøyblen her. God øyer ikke en feilende bøybli, og så en retta bøybli. Nei, god øyer tar røtte bøyblina. God identifiserer seg ikke ved korrupsjoner og perversjoner av sin åre. Han lover av arbeidet som gjør, han sier at hans åre skuir, til han sier røyn, tvert og kjøpt. Ja, men så det at han bøyblen som til. Og det King James. Halleluja. Dette kommer vi sammen. Herre, takk for disse stund. Takk for det. Jeg kan lese det her, og be om at det må styrke oss. Og også at det må være vidt til å vaske egene og sinne og hjerte av dem som har lustet. Det åpenbart folk som lustet. Men hvordan jeg avvirker det, det bare lustet av forvittne til så til deg, men det blir om at de måtte tidgjette til sitt hjerte. At de måtte finne et støt i hjertet, og hjertet måtte være slige. Altså, de måtte være at se at dette ikke ordet, det slett ikke. At det skulle være en bibel fra reformasjonen fram etter, og så skulle det komme två drumper som at her, två spiritister enn ta, og Marietilbegærer, som skulle få all hans bibel tåge å skifte skinnere, og det stadig skal køyre av to skinnere, til logist angon, mildt sagt.
Så at jeg og jeg for en fylgja som slett ikke, jeg vil ikke slett ikke bibelfellen, først ikke av babsen eller ikke av presten, jeg fylgja tøynen høyla i året, King James Bibelen, og jeg vet at det er andre her i landet, herre, og jeg ber om at du måst hjelpe dem at og åpne til eio, og gjøre dem at suttja, synes mer salvo til eio, og gjøre dem veldig en kærløyga til det år, og at det her, du sier det selv, at vi er elsket det er et varvøyde til det år, varvøyde, elsket det minst, så varvøyde i årmunn, og så halte på munn, men det sier også at han som elsket det, han varvøyde til det år, og så må vi hava det, og til hava vi i reformationsbibelen som omboa best i King James, og som nu det er tuttelførest, og som skal bli prenta og i utgave og i år. Har jeg bedt om at varvåd arbeid og gjøre, jeg bedt om at sikna til som prenta, jeg bedt om at de må være klare å prenta til å få det, og at de må være villige og i avsyn, ikke noe ting at hakka kvaliteten, så at Bibelen ikke være så bleit og vanlige permo som det er sørst, men at de må gjøre en bedre permo. Og jeg vil gjerne bøyde ut sånne helt i fargen og be om at få hjelp oss nyttig fra imsun falkun som vilja bjøre seg fram, og be dem å sikne til arbeid i Jesu navn. Amen.